lover og sverger ved Faderen, Sønnen og Den hellige ande over disse hellige relikvier, at jeg fra nå av skal være trofast og lydig mot Den hellige romerske kirke og den høyeste biskop, og at jeg skal gjøre mitt ytterste for å beskytte landet. Kjære kong Håkon av Norge, jeg har skrevet til deg fordi jeg har en nydelig datter som jeg gjerne vil gifte vekk. Jeg mener din sønn kong Håkon Håkonsson Unge er en aktuell ektefelle. Kongen av Danmark har også fengt det samme tidbådet, så dette må dere ikke avgjøre gjennom en ridderturnering. Møt opp på Andenap i tirsdag om 2 uker med en vennlig hilsen fra Birger Magnusson. Fortell meg nå, min kjære. Jo, nå skal dere høre. Jeg har fengt et brev fra den mektige svenske jarlen. Og han med tibåde 6 sier doter til deg, min sønn Håkon. Å, men da var det brydd av. Nei, for jeg har en dårlig nyhet av. Den danske kongen jeg fikk akkurat det samme tibåde som dere, så dette må løses gjennom en ridderturnering. Å nei, min kjære sønn. Slapp av, må jeg med. Jeg skal komme halvskitt og halv. Med meg tur over. Jeg skal vinne. Min kjære broder, nå lot du bruke alt du har lært opp gjennom året. Ja, det skal jeg, syste meg. Aldri bekymre deg. Hør, kinse, snart tør de bort her på som min forløp. Ha ha ha.